Northug, BDO. Ja, Petter hadde beste prologtid og virka superkjapt der. Var litt tom i avslutningen på Golden Mile. Det blir spennende nå i kvartfinalen. Han tok en liten bolt der på Golden Mile for å spare til dette. Ja, vi får se for dem nå. Her går det i hvert fall litt an å spare på noen ting. Øystein setter full trøkk fra start, og Petter har et par meter. Han øker takta. Så kommer det over denne grønne gata her, og da er det Petter i tet der. Og går inn opp til parseier her mot Øystein Følsa Pettersen.